I dag skal vi gjøre noe artig. I dag skal vi faktisk repetere og få oversikt. Vi skal ta en liten reprise av deler av kapittel 1 i forhold til andre fag dere har. Og vi skal ikke minst lage en oversikt over alle de fryktelig mange formlene som i kapittel 2 og 4. Før vi lager en oversikt over formlene i kapittel 2 og 4, så skal vi gå helt tilbake til kapittel 1 og se på beskrivende statistikk på et veldig overordnet måte. De av dere som har... Hvor mange av dere har SM200 lager- og produksjons... Oi, det var en hel gjeng. Det var en liten ting, og dette er et eksempel på hvordan vi kan bruke statistikk i andre fag, og eksempel på både utfordringer og likheter vi kan komme borti. Hvis vi går på en forelesning av 114 til en Boringe i SM200, den her, det var den dagen NRK var der, så hadde han følgende formler på tavla. Det her, MFE, MAD og MSC. Er noen som vet hva MFE står for? Mean Forecast Error. Og her står det for MAD, hva det står for? Mean Amplitude Deviation, tror jeg det var. Det kan hende at jeg er litt på gyngende grunn, så får dere får korrigere med. MSC, hva det står for? Mean Square Error. Så da må jeg korrigere meg selv. Mean Square Error. Det her er et spredningsmål. Det her er tre størrelser som SEM og Boringe har definert. Og han bruker altså tre bokstavforkortelser, og det gjør ikke vi. La oss se hva vi har gjort i vårt kurs, da vi ramsa opp en del spredningsmål. Vi hadde modalprosent. Jeg har ikke tenkt å definere det nå, for detaljene der kan ikke gå og se. Vi har definert variasjonsbredde, og vi har definert den her. Er det noen som husker hva det her var for noe? Hva SX i andre pampam og sånn formelen der, hva det var for dere, hva kalte vi dette? Hva kalte vi den størrelsen der, SX i andre? Og så hadde vi en lillebror som var bare å ta kvadratrot av den. Og storebroren og lillebroren, de var koblet med hverandre, bare med kvadratrot. Den ene var bare en kvadratrot av den andre. Så hva heter storebroren SX i andre? Varians. Ja, bra. Varians, empirisk varians var det presis, og det er helt rett. Så jeg er litt usikker på om jeg greier å skvise det inn her, fordi at jeg har vært litt pinete med plassen. Så hvis jeg prøver da. Empirisk. Varians, det er den karen der. Sånn. Den treeren der er empirisk varians. Og hvilken av de tre størrelsene i SEM200 er det som er analog, som er den samme størrelsen? Det er en av dem. Hvilken matcher? Av disse tre, hvilken matcher til 3A empirisk varians? Tre A matcher til 1, 2 eller 3? 3, ja. Det er rett. Men nå ser vi litt av utfordringene. Vi bruker litt forskjellig notasjon, og det må vi bare håndtere. Boringe burde egentlig vært litt flinkere til å samordne notasjonen, og det skal vi sikkert bli etter hvert når vi blir mer rutinerte. Men det her er en utfordring, skråstrekk. Problem, ikke problem, men mer utfordring, så vi kommer til å møte opp i det virkelige liv, nemlig at noen disipliner bruker en notasjon, og en annen disiplin bruker en annen. La oss se. X bar T
Hva er det for noe? Hva er den størrelsen her? Hva er forskjellen på 3A og 3 her nå? La oss starte på den siden der. X bar t. Hva er det tilsvarende i vår situasjon? Hva er det for noe? X bar t. Denne karen her. Hva er det? Gjennomsnitt. Det er gjennomsnitt, ja. Det er helt rett. Dette er gjennomsnitt. Og han bruker en indeks t. Litt usikker på. Er det noen som vet hvorfor han gjør det? Kanskje vi skal se hele forelesningen jeg og ikke bare deler av henne. Så vi begynner å bli oppdatert. Men vi bruker x bar der, og han bruker x bar t. Og det er ikke så stor forskjell. Ok, så det lever vi med. Så tar vi neste. Åja, det han har gjort, ja. Nå skjønner jeg. Vi har gjort en liten feil. Han skal ha t her, han bare ringer. Så han summerer fra t. Det er sikkert t står for tid der, så indeksen min. Får du rett med, bare ringer, hvis de sier noe feil her? Jeg vet du ser på. Jeg bruker her i for indeks. Og da summerer vi over alle de dataene vi har. Men ofte er det sånn at vi har for eksempel en mål på uke 1, uke 2, uke 3, uke 4 og uke 5. Slik at den indeksen i her da, blir egentlig et tidspunkt. Hvis du måler over et tidsintervall. Så måler du for eksempel fra 1 til 5, de 5 første ukene i et år for eksempel. Så er det indeksen fra 1 til n, men ofte er det snakk om at indeksen er et mål på tid. Uke 1, uke 2. Og svært ofte er det snakk om tid i SCM 200, stemmer ikke det, Boringe? Og derfor så bruker han ikke i for indeksen som vi gjør, for det er litt generelt, han bruker t for tid. Tid 1, uke 1, tid 2, og opp til uke 5. Men det er jo bare et navn. Så det gjør ingenting, men det kan være hensiktsmessig å bruke tid her, siden at vi snakker om tid som oftest i SCM-sammenheng. Og i forbindelse med statistikk generelt, så behøver det ikke være tid, det kan være hva som helst. Det var en forskjell. Neste forskjell. Vi normerer på forskjellig vis. Han deler her på 1 over n. I deler her per definisjon på 1 over n minus 1. Og det er litt sånn en liten detalj og en liten sånn frustrasjon da, i den forstanden at noen disipliner normerer på en måte, og andre disipliner definerer på en annen. Så derfor så må vi være klar på at det er en mulig felle der, slik at når vi lager en rapport, så må vi si at vi bestemmer oss for å bruke den definisjonen med den normeringen. Så hvis vi er presis fra børjan av, så har vi liksom vårt på det tørre. Neste er at han bruker store n, jeg bruker lille n, det er bare en bagatell. Og så bruker han tre bokstavforkortelser, altså han bruker mean square error. Ja, hvorfor bruker han error? Hvor er det erroren ligger han? Error er et bra navn i en sammenheng her, og du ser at det er error der, og her er deviation, avvik. Og her er det error. Hva er det error? Hva er det feil i forhold til? Feil i forhold til prognoser, ja, det er riktig. Men den error, det er riktig det du sier. Men den erroren her, det er en error i forhold til hva? Hvis alle sammen, alle prognosene, eller alle verdiene, ligger akkurat på snittet, for dette ble vi enige om å gjennomsnittet, hva skjer da med MSE hvis alle ligger faktisk på snittet? Hva skjer med MSE da? Hvilken verdi har MSE hvis alle disse verdiene her ligger på snittet? Skal vi ta bare en liten... Her har vi... La oss si at dette er snittet. Og så ligger alle verdiene akkurat på snittet. Hva er den erroren her da? Og så hvis vi har en annen situasjon da, for eksempel linje sånn, så kan det være litt sånn. Hva er MSE for den linjen der? Null, ja. Fordi at alle verdiene ligger akkurat på snittet.
Og da er det ikke noe error. Da er det ikke noe avvik, da er det ikke noe spredning. Ingen spredning i forhold til den linjen der. Er det spredning her? Ja. Hva vil det si? Vil den være null eller forskjellig fra null i dette tilfellet? Null eller forskjellig fra null i dette tilfellet? Forskjellig fra null. For her har vi spredning. Vi har spredning der, der, der og der. Rett. Så det ett mål på spredning. Forskjellen her, hva forskjellen på 1 og 2? Er dere som husker hva streken her betyr? Absoluttverdi. Hva absoluttverdien av minus 2? 2. Hva absoluttverdien av minus 2800, eller 283,5? Hva absoluttverdien av det? 283,5. Altså det bare en positiv verdi. Fordi at, la oss si at her er avviket positivt. Her er avviket negativt, positivt negativt. Og hvis vi er skikkelig uheldige, så går det akkurat til null. Men hvis vi tar bare absoluttverdien og summerer absoluttverdien, da vil det aldri bli sånn at vi får akkurat at de opphever hverandre. Da vil det liksom legge sammen og legge sammen, uansett om det er positivt eller negativt. Så det, hva er forskjellen på disse to her? Jo, det vi gjør her, her tar vi erroren. For det her er egentlig erroren. Jeg tror den på ringe brukte E for error for den størrelsen her. Gjorde den ikke det? Jeg tror det. Og så tok den bare erroren i andre. Og hvis du tar noe i andre, for eksempel minus 3 i andre, hva får du da? Hva får du da? 9. Altså vi får et positivt tal. Slik at den andre saken her, oppe i de andre, min square oppe i de andre, ikke square root for det noe annet. Det gjør at vi sikrer at denne erroren her er positiv, og siden vi satt to strek der og tar absoluttverdien av differansen, så er den her også positiv. Altid. Den der da, min forecast error, jeg tror i hvert fall at jeg har skrevet ned der at, skal jeg ta og sjekke for sikkerhetsskyld? Ja, det tror jeg har gjort. Hvis ikke dere ser det, for det var litt vanskelig å se på projektoren. Kan denne være positiv eller negativ? Er denne alltid positiv, sånn som det stod andre, eller kan denne være negativ? Kan den være negativ? For her er det ingenting som opphører de andre. Det er heller ikke. Her er det bare parentes. Og bare summerer vi errorene, så de kan faktisk oppheve hverandre, hvis vi er uheldige eller heldige. Med andre ord, han Boringe har introdusert tre forskjellige spredningsmål. Alle sier noe om spredninger, men de sier noe på en litt forskjellig måte. I vårt kurs har vi også introdusert enda flere spredningsmål, men bare ett av dem er det en Boringe har gjort. Og det er dette her vi kjenner til. Men vi har litt annen notasjon. Jeg definerte dette som SX i andre, bare for å understreke det at det er ting i andre, og da vet jeg at dette er en positiv størrelse. Men egentlig så er, denne karen og denne karen akkurat det samme. Bortsett for en ubetydelig normeringsforskjell, 1 over n og 1 over n minus 1, og det er ikke så nøye. Så vi har faktisk lært om dette her i statistikken. Det jeg vil bare avslutte med å si i den sammenheng, er at et lite eksempel på, dette var spredningsmål. Hva var det andre målet? Ja, jeg tror du sa det rett. Lokaliseringsmål, ja. Jeg skal ikke si noe spesielt om lokaliseringsmål, annet enn å vise til den figuren her. Den figuren her, den viser da at vi har, det her er tre forskjellige lokaliseringsmål. Og hvis vi har en fordeling som er akkurat symmetrisk, da vil min, median, og, altså typetall, median og gjennomsnitt, alle tre lokaliseringsmålene vil være sammenfallende hvis vi har en fordeling som er akkurat symmetrisk. Men derimot, hvis vi har en sånn skjev fordeling, da ser vi det at de typetallene, median og gjennomsnitt, de vil gi forskjellig verdi.
Så hvis vi for eksempel har typetall, median og gjennomsnitt, og så ser vi at ja, alle de tre forskjellige, men vi vet ikke helt hvordan fordelingen men det vi vet om fordelingen, da typetall, gjennomsnitt og median forskjellige. Ja, men da kan vi egentlig forutsi, bare ved å tolke de tallene her riktig, at fordelingen litt skakk til ene siden. Akkurat samme det her med spredningsmål, det at det her, hvis det her forskjellige verdier, eller hvis det samme verdier, eller hvis det stor forskjell på dem, eller liten forskjell på dem, så vil det si noe om vår forecast. Det vil si det ene eller det andre. Så vi trenger flere spredningsmål for å kunne prøve å forstå de talldataene som vi har på bordet. Da går vi til dagens tema. Og da slår vi opp på innholdsfortegnelsen, folkens. Vi slår opp på innholdsfortegnelsen, og vi starter med kapittel 2. Og da gjør vi en repetisjon og en oversikt over kapittel 2 og 4. Innholdsfortegnelsen. Og det vi også skal gjøre, den oversikten vi skal skrive nå, den tar cirka en A4-side å skrive ned på. Og hvis enten da finner dere en blank side i kompendiet som dere kan bruke, en hel blank side, og hvis du ikke gjør det, så kan dere gjerne ta et eget ark. For vi trenger cirka en A4-side for å skrive ned det vi har nå, og det her står ikke i kompendiet, annet enn indirekte. Så la oss se på kapittel 2 og innholdsfortegnelsen. Og når vi ser på innholdsfortegnelsen, start øverst på side kapittel 2, side 5 med det. Hva den første formelen som vi støter på i kapittel 2, som dere vurderer? Jeg har ikke forbereder vi oss så mye på det her, så nå må vi ordne dette her sammen. Og det dette vi lærer av. For nå har vi ikke bare en lærebok eller et kompanie vi kan skrive av, eller kikke litt på, eller smugkikke på. Nå må vi faktisk lage et verdensbilde selv. Og det det vi skal lage sammen. Og jeg har ikke noe ark å se på. Dette her bare innholdsfortegnelsen, sånn som dere har. Hva den første formelen i kapittel 2 dere synes fortjener? Bli med på en sånn oversikt. Første formelen dere synes fortjener, bli med på en sånn overskrift. Formel 1, om vi skal kalle det. Hva synes dere? Antall gunstig på antall mulig, ja. Men det er jo kapittel 3. Slik at det vi gjør nå, nå tar vi alt som har med mengdelære å gjøre. Men det er et godt forslag. Hvis vi skulle lage en oversikt på kapittel 3, så har jeg vel gjort sånn som du sier, antall gunstige på antall mulige. Det er et veldig godt forslag. Men la oss kun ta kapittel 2 og 4 nå, for de dreier seg om mengdelære. Med A og B og begivenheter og sånne ting. Hva er da første formelen dere har lyst til å ha med i en sånn oversikt? Hva fortjener en plass? Står på projektoren, og han står på innholdsfortegnelsen på side 5. Hva den første formelen dere synes fortjener å bli med på en sånn oversikt? Addisjonssetninga, enig. Og da gjør jeg sånn. Addisjonssetning. Og så vil jeg skrive opp den der. Addisjonssetninga. Var det, sa den noe om og, eller sa den noe om eller? Eller, ja. Så det var P av A eller B. Det var lik P av A pluss P av B. Og så var det minus etter denne. Hva var det var minus? Er det noen som husker det? Har noen som husker regel på hvorfor vi trakk fra noe? Hva var huskeregelen for at vi trakk fra noe?
De overlapper, ja. Og for å ikke få dobbelttelling, for det at når du overlapper, så det dobbelt opp akkurat der med overlappet. Og for å ikke få dobbelttelling, så må vi trekke fra en overlapp. Og som du vil, en overlapp da, men det trenger vi ikke skrive. A og overlapp. Hva skal stå her? Mellom A og B. Og ja. Union. Rett. Så jeg vil kalle den her. Sånn, så kaller jeg den her for A. Og så vil jeg ha en formel 1B, og hva det for noe? Hva formel 1B? Hva formel 1B? Hva foreslår dere? Den spesielle addisjonssetningen, ja. Man er nesten så i litt usikker på om den fortjener en plass i den oversikten her. Fordi at det vi har når vi har den spesielle, da trekker vi fra bare 0. Det er akkurat det samme, bare at vi trekker fra en 0, fordi at den der blir 0. Så jeg bare gjør det sånn, jeg. Han fortjener ikke mer enn 0, den spesielle. Spes. Er dere som har lyst til å rekke opp hånda og svare på spørsmålet? Hvorfor trenger vi egentlig bare den her? Hvorfor trenger vi egentlig bare en A, den generelle addisjonen? Helt rett, så la meg repetere så alle hører det, og de på videoen også hører det. Og så er det at den generelle addisjonssetningen har innebygd den spesielle. For den ligger egentlig innebygd her. Det er bare det at når vi har den spesielle, så er det sånn at ok, når vi ikke har overlapp, hva skjer da når vi ikke har noe overlapp? Hva skjer da med leddet her? Det er lik null, ja. Og da forsvinner det, og når den er borte, når den er borte, så står han bare med disse to, og det er den spesielle. Når gjelder denne, og når gjelder denne? Når gjelder denne, og når gjelder denne? La oss starte med denne. Når gjelder denne? Altid, ja. Hvordan greier vi å skvise inn det da? La oss skrive her alltid. Kolon. Når gjelder denne? Når de disjunkte, ja. Og hva disjunkte betyr i normale termer? Ikke overlapp, ja. Så disjunkt, så A og B. A og B. Ikke overlapp, kolon. Da gjelder denne. Så vi ikke har giddet å skrive opp en gang i oversiktsformelen min. Da er denne en stakkars liten parentes, altså. Neste. Hvilken annen formel synes dere fortjener en plass? I kompendiet. Nei, i oversikten. Se på innholdsfortegnelsen som står der. Neste. Komplementsetninger. Komp-setning. Og den er P av A not er lik 1 minus P av A. Sånn som dette. Den var enkel. Eller hur? Den har vi i hodet.
For at enhver sannsynlighetsfordeling eller skal være gyldig, hva må da være oppfylt? At summen av sannsynlighetene må være lik. Ja. Det, sånn må det være. Når vi summerer over hele verdensbildet som vi ser på, uansett om det et lite verdensbilde eller et stort verdensbilde, når vi summerer over hele utfallsrommet, så må det være lik igjen. Sånn er det. Den eneren der, hvor finner vi igjen den han? Den eneren der borte, hvilken ener det? Den eneren der, og den eneren der, den samme. Det kan vi huske på. En liten digresjon, som mange synes er litt vanskelig, og som er et bra poeng. Vi har det bare som en parentes her, at P av A eller B for eksempel, og så not over hele, er lik 1 minus P av A eller B uten. Oi, sånn. Uten bar på. Så den A-en her, den kan være en sammensatt hendelse. Det er ikke noe problem. Men uansett, whatever not, er 1 minus whatever. Ikke sant? Det sa vi før at P av noe not er lik 1 minus noe, uansett hva dette noe er. Og dette noe kan i dette tilfellet være A eller B. Og så må du notte over hele dyret. Og det er forskjell på det å notte over hele dyret, altså sette strek over hele den kombinerte begivenheten, og det å sette bare notte over hver enkelt av dem. Det skal vi komme tilbake til når vi kommer, til tvillingsetninga. Tre. Neste. Hva er neste formel som fortjener en plass på oversikten vår? Total sannsynlighet, ja. Og vi ser total sannsynlighet at jobben med innordsfortegnelsen gir oss faktisk en god oversikt over faget. Total sannsynlighet. Og da må jeg faktisk, slik at jeg har samme notasjon, og så 79. Da skriver vi opp det. Total sannsynlighet. P av A er lik. P av A og B not pluss P av A og B. Der har vi total sannsynlighet. Og så vil jeg ha bare en liten sak bakom der. Vil gjøre sånn. Og så vil jeg ha tenkte jeg bare å ta to sakene her som en påminnelse. Det er min huskeregel. Det er min huskeregel for total sannsynlighet. Så bare tenk den her som en huskeregel for denne. Og en ekki som kan rekke opp hånden og fortelle meg hva er det som har skjedd her behind the scenes. Hva er det som har skjedd når vi utledet og forklarte den formelen der. På hvilken måte er den figuren der en god huskeregel for denne formelen? Hva er det vi har gjort her? Total sannsynlighet. Hvorfor er dette en god huskeregel for denne formelen?
Og så den første greia her da, denne, hvis den her B, så den her A, sant? Og de overlapper litt, så to begivenhetene A og B. Hvorfor er den enkle figuren her en god huskeregel for denne? Formel. Bare helt prinsipielt. Ikke alle detaljer, men hva er tanken bak? Disjunkt? Ja, jeg vil heller si at de overlapper. Så jeg vil heller si at de overlapper, ja. Ja, at vi finner bare A uten det som er felles, det kan du si. Men jeg vil sagt det på en kanskje litt enklere måte. Det her, den første pølsa her, eller ovale sirkel, det er A. Men da splitter vi bare, og det er den saken der. Her er A. Men vi bare splitter opp A i to. Vi splitter opp A i to. Det er den ene halvmånen som er bare for A selv, pluss den delen av A som overlapper med B. Altså gjør bare oppsplitting. Total sannsynlighet er også en oppsplitting, men oppsplitting på denne måten. Rødt pluss hvitt. Og da sier bare det at A og B, det er på en måte dette området her. Så det er det. Og så har vi det røde. Det er det som bare er for innenfor A og ikke i B. Det er delen. Det er min huskeregel. Ferdig. Neste formel. Hva skal få plass her på tabla? Forslag. Ja, tvilling. Og da kaller vi det 4A og 4B. Er ikke det fornuftig? Vi kaller det 4A og 4B. Og da så vi det at det var P av A not og B not er lik 1 minus P av A eller B. Så at vi rammer rundt den. Så 4B. Tvillingsrekning nummer 2. P av A og B er lik 1 minus P av A not eller B not. Nå skal vi bare skrive opp formlene. Nå visker jeg litt ut av for jeg trenger plassen. Skrive opp formlene. Og så vil vi, når vi skriver opp alle formlene, ta et totalblikk og forstå formlene når vi skal bruke den ene og den andre. Hva de sier. Greit. Da er vi ferdig med kapittel 2, og vi går på kapittel 4. For akkurat som du sier på kommunotarikk, det var kapittel 3, og det har noe med gunstige på antall mulig og så videre, og det er en helt annen business. Men 4, da introduserte vi betinget sannsynlighet. Så da kan vi starte med første halvdel av 4. Hva synes dere fortjener en plass på formeloversikten fra kapittel 4? Hva er den første formelen fra kapittel 4? Hva foreslår dere? Hva foreslår dere? Første formelen fra kapittel 4. Hva er deres forslag?
Hva forslaget deres? 5A. Nå avslører vi da, hvis vi kaller det AB, da det to stykker. Multiplikasjonssetninger. Det rett. Ja, hvorfor skal vi hoppe over betinget sannsynlighet da? Det rett. Jeg vil gjøre sånn som du sier. Helt enig. Vi går rett på multiplikasjonssetninger. Men hvorfor hopper vi over 4-1 betinget sannsynlighet? Ja, det vil jeg si. Det en del av multiplikasjonssetninger, og betinget sannsynlighet det bare en definisjon. Det ikke en læresetning. Det bare en definisjon. Og en definisjon utleder vi ikke. Men vi kaller det bare multsetning. Sånn, og så kaller jeg det A. Og multsetningen var P av. A og B er lik P av A gitt B gange P av B. Ferdig med den. B. Hva skal stå i 4B? 5B. Speilprodukt. Speilbror, ja. Speilbror. Ja, det kommer i neste omgang. Men jeg vil sagt at det ikke skal være på 5B, men det kommer faktisk i neste, så du ett steg foran oss. Det rett. Den kommer. Speilbroren kommer, og den kommer faktisk i neste steg, men før det steget, så det ett steg. Hva 5B? Jeg litt usikker på om de som på video ser det her, hvis de skriver her, gen, så det, står det for generell. Gen skal stå her, videofolk. Jeg lurer på... Streken tror jeg går her. Hva skal stå her? Så på samme måte som at den der spesialversjonen ikke fortjener å bli skrevet opp, annet enn halvveis, så fortjener den her heller ikke å bli skrevet opp. Vi skriver bare sånn. P av A. Ferdig. Og hvorfor fortjener ikke den her å bli skrevet ut i sin helhet? Hvorfor fortjener ikke den her å bli skrevet ut i sin helhet? Hvis vi kaller den her for den generelle, hva skal vi kalle den her for da? Spes står det der. Spes står for spesielle. Så vi har to multiplikasjonssetninger. På samme måte så har vi to addisjonssetninger, generelle og spesielle. Og den her, den gjelder alltid, og den her har en forutsetning. Hva skal vi si her? Når gjelder denne? Altid. Så da skriver vi alltid her. Altid. Når gjelder denne? Når gjelder denne? Det gjelder når den betinget sannsynligheten der er bare A uten at vi vet noe om B, eller uten at B betyr noe. Så det betyr at grunnen til at det bare er PA der er at dem og dem er lik i det tilfellet her. Og det at dem og dem er lik, det er hva for noe? Er det noen som ser hva som står der? Eller skriver for lite? Uavhengig. Når A og B er uavhengig, da gjelder den spesielle. Så det er forutsetningen her. At, men det ligger egentlig innebygd her nå, for vi trenger egentlig ikke denne. For det ligger liksom innebygd her nå. Men det er et så viktig spesialtilfelle at vi tar det med likevel. Denne er generell, gjelder alltid. Men dersom A blir uavhengig, så blir det et litt enklere tilfelle. Da er det bare produktet av den. Og da slipper vi denne betinget sannsynligheten.
På samme måte så her. Dette gjelder alltid uansett. Men dersom A og B ikke overlapper, det var for forutsetningen her og en annen forutsetning der. To forskjellige ting. Men dersom A og B ikke overlapper, så blir det 0, og da får vi bare en enklere versjon. Lillebroren. Her også. Storebroren gjelder alltid. Uansett. Mens lillebroren, som er bare en forenklet versjon, den forutsetter A og B uavhengig. Neste. Nå, hva slags formel kommer nå? Hva slags formel kommer nå? Bayes lov. Det er spellbroren, og den kaller vi nummer 6. Baye, skriver bare Baye sånn i. Og Bayes lov. Nei, husker han ikke. Så nå må jeg bare legge frem i arket, så skal vi se om jeg husker det i hodet. Alle husker reglene mine. Ok, hva var det vi kalte den der? Spellbror. Ok, så hvis vi har en sånn P av A gitt B, så var Bayes lov en sammenheng mellom det og spellbroren, og spellbroren er jo bare å bytte om seg to her. P av B av A, og så. Og det er delt på etter henne. Hva skal stå oppe? Er det A eller B som skal stå oppe? Oppe skal stå A eller B? A, ja. For dette var det nærmeste der. P av A, P av B. Der har vi. Ferdig. Jeg skal kommentere den litt etterpå. Ok, neste er sannsynlighetstrær. Det er ikke noe formel for, så det fortjener ikke noe plass. Jeg synes ikke vi skal begynne å tegne et tre her, altså. Det fortjener ikke en plass her. Men, nå er vi nesten ferdig med kapittel 4. Hva er det som gjenstår? Hva vil dere ha med som en siste formel? Eller en nest siste formel? 7. Hva vil dere ha med? Det er oppsplitting omega av utfallsrom som er P av A er lik P av A og B1 pluss P av A og B2. Her har vi formen. Nå har vi skrevet ned alle formlene som vi synes fortjener en plass i kapittel 2 og 4 på formeloversikten vår. Og det er nå vi skal gjøre prøve å diskutere oss mellom formlene for å få en oversikt. Spørsmål 1. Hvilken formel er det som gir sammenhengen mellom og eller? Det står på tavla. Hvilken formel gir sammenhengen mellom og eller? Hvilken formel av dem som står på tavla gir sammenhengen mellom og eller? Addisjonssetninga. Fordi at det her er hva for noe? Og er det samme som overlapp. Bra. Overlapp. Og det her er det samme som eller. Så addisjonssetninga gir sammenhengen mellom og eller.
Hvis vi vet. Ja, og den her tror jeg har lyst til å skrive en annen versjon av den her også. For det her er og. Det her må vi faktisk få med oss. Det her er og. Den kan også skrives på en ved hjelp av hvilken setning? Hva er siste steget her? Og. Hvis du har en og-sannsynlighet, hvilken formel kan vi da bruke? Multiplikasjonssetninga, ja. For den sier jo noe om og. Og alene. Og den sier at det er en sammenheng mellom betinga og ubetinga sannsynlighet. Men det betyr at vi kan skrive oppsplitting av utfallsromformelen på en ny versjon, en alternativ måte, nemlig, hva skal stå her? P av A gitt B1 gange P av... Hva skal stå her? B1 gang pluss. Og så gjør vi akkurat det samme her. Nå ble det litt langt her, men jeg får håpe at det går. P av A gitt B2 gange, og hva skal stå her? P av B2, ja. Og her tror jeg det kom akkurat utenfor videoen. Men det dere sier, og dere er videofolk, det er at det her er P av A gitt B2 gange P av B2. Så med andre ord, hvis vi har alle disse der betingede sannsynlighetene, pluss de ubetingede sannsynlighetene, og skulle finne bare en av dem, en sånn alene begivenhet, så kan vi bruke oppsplitting av utfallsrom. Hvis vi for eksempel har blitt bedt om å finne en sannsynlighet som bare inneholder not på den ene, men ikke på den andre, så kan det her være et alternativ. Hvis det inneholder not på begge to, og vi skal finne... Hvis du ser på tvillingssetningene, det her er hva for noe? Eller? Og det her er hva for noe? Og. Så du ser at tvillingssetningene er egentlig på en måte speiltvillingene der med på en måte, for det at den og den... Hva er forskjellen på seg to her? Begge har jo not på seg, A og B not. Hva er forskjellen? Det ene eller, og det andre og. Så de er egentlig ganske like. Ok, så du snur bare tegnet fra den ene til den andre. Ser du det? Ute sammenlignet disse to. Hva er forskjellen? Du bare snur tegnet. Ser du at tvillingene er egentlig akkurat de samme, på at vi har snudd tegnet? Det er min huskeregel. Ser dere symmetrien? Dette er egentlig akkurat samme greia. Den... Og den, vi kunne faktisk skrive på omvendt måte, da, slik at det var virkelig blitt på samme form. Men den og den er samme, bortsett fra at vi bare snudd tegnet. Den og den er samme, bortsett fra at vi bare snudd tegnet. Speiltvillinga, kanskje vi skal kalle det. Ja, og vi kalte jo speil også baie. Speil. Hva var speilsetning vi kalte det, eller speiltvillinga? Speilbror, ja. Ja, speilbror. Ja, men det er ikke så dumt navn, for hvis dette er broren, så er dette speilbroren. Og det er sammenhengen mellom speilbrødre. Så har vi den ene broren, så finner vi den andre. Så det vi gjør, når vi finner en oppgave, det vi gjør da. Hva er det vi skal finne? Hva er det oppgaven spør om? Jo, la oss si at han for eksempel spør om den her. Da må vi... Ras over her og se hvordan setningene kan være hensiktsmessige å bruke. Jo, vi vet jo også sannsynligheten, la oss si at vi gjør det. Og vi vet den ubetinget sannsynligheten, ja da kan vi finne den. Men la oss si at vi ikke vet også sannsynligheten, men at vi kanskje vet den betinget sannsynligheten og den. Da kan vi jo sette A og B, altså denne tingen her. Da kan vi jo sette denne saken inn hit. Så selv om vi egentlig ikke vet den der,
så må vi ikke umiddelbart bare si at nei, da kan vi ikke bruke den, for vi vet ikke åksannsynligheten. Søren, nei, det var dumt. For det var den vi skulle finne. Ja, men kanskje vi vet. Dessa to. Ja, men da er det bare å ta dessa to og flytte inn hit, for det er jo A og B, sant? Det er jo samme ting. Da er det bare å ta dessa to og flytte inn dit. Neste time begynner vi på kapittel 5.